Se på lagen som kommer här i sort och vitt. Det är odd, det är lager. 8-5 TV, Ole Ragnar. Ja. En knepen seier her da, langt inn i ekstraomgangene mot Jerv. Må være glad for å være videre selvfølgelig, men det er ikke all verdens det som blir levert på banen. Nei, det er, men det er jo sånn fotballen er da. Det er liksom ikke noe... Det er liksom ikke, plank, det er ikke plankkjøring noen ting. Men det er liksom en kanal til å ønske seg mer. Det er klart det. Det er varmt i dag og sånn, men... Det kan jo hende preger det, og så kan det hende det sitter noen dårlige erfaringer i bakhuden da, og blir litt usikker og sånn, men. Jeg skal få lov til å beskrive skåringen til Miran Nevtovic også, for den kommer jo da langt inn i overtiden og avgjør. Jeg er først og fremst glad for at han prøvde å avslutte, for dette er jo alltid plass der, så det er jo som du sier. Det er alltid plass i lengste hjørnet, det er bare å komme til skudd. Og så mye lenger opp hjørnet går ikke han å komme, eller vel? Nei, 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 men det er greit. Han har gjort det før. Ja. Ja. Så du optimist foran høstsesongen nå, eller hva tenker du? Jeg optimist hver gang, egentlig, helt ærlig. Så jeg tror jeg glad for at de ikke skal spille til søndagen. De har fri til søndagen, det tror jeg de glad for. Det tror jeg, og de har løpt til... Det var rekord i antall kramper, tror jeg. Ja. Men sånn er det. Ja, men det er supert. Takk skal du ha. Vi kommer til neste søndag. Bra.